vida è otra. Po tire oppa che. Po tire otra. Po tire oppa che sa me. Po tire otra. Dire oppa che sa me, cusca edra, cusca edra, ah cusca edra, cusca edra, potire odra oppa che. Jeg skal dra til helvete. Jeg skal dra til helvete. Jeg skal dra til helvete og kose meg der. Jeg skal dra til helvete og knulle masse dame og drikke meg driting så dope meg ned. Jeg skal dra til helvete.